Er alle sammen klar? Ja! Jeg har to matter her. Og den første steinen som dere finner, skal vi legge her. Og det dere skal finne da, det er en rund stein. Er den helt rund og fin? Mm, vil du legge den ned på matta da? Ok. Er det noen av de her steinene som vi har her som er akkurat likedan som en sirkel da? Nei. Nei? Jo, den her. Den er akkurat som en sirkel. Den. Den her. Den. Den her. Og hvordan ser en sirkel ut da? Den er så rund. Den er helt rund. Den er helt rund, ja. Godt, se på den her fine. Å, den var så fin. Den var fin og rund. Den var også fin og rund, ja, for noen av dem kan vi trille. Nå skal dere få en ny oppgave, og dere skal finne en flat stein. Hør så. Å, fin og flat. Nå skal dere bare finne én stein, og den skal være stor. Se der! Hvor fant du den der ennå? Kan dere velge dere én stein hver? Og så skal Solveig først si hva er det som er likt med deres to steiner. Ser du noe som er likt? Den er ganske lik farge. Den er ganske lik farge, ja. Det er begge mørke. Begge er mørke. Nei. Men hva er det som ikke er likt den da? At den er rund og den her er flatt. Ja. Det var veldig godt sagt, synes jeg. Hvis du vil hjelpe meg nå, Marius, så skal vi ta store steiner der og flate steiner. Vil du også hjelpe, Solveig? Ja, skynd dere da. Ja. Oi, der kommer du med en kjempesvær en. Vi lurer på noen ting vi nå, for her skal det være flate. Og her skal det være store. Men hva hvis noen er både store og flate? Hva skal vi gjøre med dem da? Legg dem der. Legg dem på den siden. Da er de store. Men er ikke den her også flate da? Hva skal vi gjøre med den da? Legg den der. Da må vi legge den tilbake. Skal vi gå med en sånn da, hele tiden? Hva skal vi gjøre da? Vi trenger bare den. Bare på den siden? Ja, den er jo flat. Ja, men den er jo stor også. Den er jo for eksempel større enn den her. Da bytter vi ut. Den er jo større enn den her toen. Mhm. Men så er den jo flat også. Ja. Hva gjør vi da? Hva tror du, Solveig? Får du en liten tenkerunde nå? Jeg vet det. Du vet det, du. Vi hiver dem til havet. Vi hiver dem til havet, det synes jeg. Eller finner vi en annen igjen. Eller så finner vi en annen igjen.